Ida? Hæ? Kom hit litt. Hva? Kristian driver og face-raper deg. Det gidder jeg ikke. Jo, han driver og skriver til svigerfaren din. Hæ? Hva fikk det da? Oi, oi, oi. Og det er samme folie som du puttet på dass i sted. Hvordan er det å pisse i trynet? Det er fakta, eller? Det gidder jeg ikke. Det er ikke gøy. Ja, det er greit. Men er det kødd at jeg tisser på den greia? Nei. Mener du det? Ja. For det er jævlig ekkelt! Du, det er bare piss, da. Det er ditt piss, da. Du, det er bare piss. Hvis du får noe sår og sånn, må du vente så skal du piste på deg selv, ikke det? Kjente at du skulle tatt av det? Jeg kjente at det var vått. Da piste vi.